pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og denne episoden den får en liten nerdealarm, for nå skal vi ha et teknisk tilsnitt til å se på hvordan man kan lage musikk og musikkvideoer med kunstig intelligens. Dette er en teknologi som er enda ganske umoden, som jeg spår kommer til å bli drastisk mye enklere å bruke utover året 2024. Men jeg har fått med meg en av pionerene på dette området. Velkommen, Magnus Lia. Takk for det. Magnus, jeg møtte deg første gangen for omtrent 15 år siden, tror jeg. Da var det en samling av folk som jobbet med video innenfor under høyere utdanning. Og da husker jeg et veldig gøy møte der det var 8 stykker og 5 av oss het Magnus. Du jobber til daglig med video på NTNU, gjør du ikke det? Ja, jeg overingeniør på det som tidligere var multimediesenteret på NTNU. Så nå har vi blitt seksjon for læringsstøtte og digitale tjenester. Jeg jobber der med design AV-løsninger og videoløsninger. Jeg jobber mye med Panopto-løsninger og sånt som vi kjenner fra sektorene. Men hvordan var skrittet fra å stå bak kamera til å bli superstjerne, popstjerne, Magnus? Ja, nei, det er teknologiens vei egentlig helt med sånn at det er nysgjerrighet på å leke med teknologien som har bare alt sammen klaffet sammen. Så jeg har holdt på å leke med AI-tjenester nå i siden de begynte å komme sommeren for noen år siden. Så begynte det gått stegene fra ChatGPT og Midjourney, og så ble det en naturlig steg inn når det nå kom først nå i sommer, så kom Facebook med en modell som lar deg lage musikk utifra promptbasert. Og så har det gått videre da, så nå har jeg leket litt med de siste modellene fra Suno, som vi har laget en par sanger som har blitt publisert på Spotify da. For da jeg satt på Lille Nyttsaften og genererte nyttårshilsener med Midjourney og ChatGPT DALL-E 3, så satt jeg og klappet meg selv på skuldra og sa, nå var du flink, Magnus, dette var gøy. Og så kommer jeg ut, og så ser jeg en post du legger ut der du ønsker godt nytt år, og legger en lenke til 2 musikkvideoer som du da har publisert offentlig, der du forteller oss at alt er gjort med KI. Kan ikke du fortelle litt om prosessen, Magnus? Ja, jeg synes det er ganske gøy å bare sette sammen de forskjellige bitene, og så gjøre mest mulig via KI, og så litt teste litt på hvor kort tid det går an å lage ting. Sånn at det hele startet egentlig, som sagt, først i sommer her, når Facebook lansert MusicGen, som var en open source-modell for å generere musikk. Begynte også å leke litt med den, og så kom det etter hvert sånne små modifikasjoner den, så klarer også å lage sanger som mer enn 30 sekunder, som har vært begrensning for ganske lenge. Så da klarer vi også å lage sanger som var 3 minutter, som du kan på en måte er også god kvalitet på, for det har jo vært veldig mange tjenester som lager veldig enkle klipp som veldig dårlig kvalitet på. Men det var litt triggeren for meg at du klarer også å se at å lage musikk som faktisk er god nok til at det kan brukes, at det kan på en måte ha smyget seg inn i Spotify-liste og spillet uten at noen har reagert på at det er AI-musikk da, som litt spennende her. Så prosessen for meg er, det starter med å lage en prompt, veldig sånn som det er i ChatGPT. Jeg har laget en sånn custom GPT som du har mulighet til å gjøre når du abonnerer på ChatGPT nå. Så der, den genererer da først en tekst basert på en input fra meg, og så lager den en litt sånn oppskrift som gjør det at det fungerer veldig bra i Suno, med at den har tenker hvor introen er hen, den trigger hvor refrenget er hen og sånne ting. Da lager den ferdig den teksten, og så går vi inn i en tjeneste som heter Suno.ai. Den har en custom-funksjon der du kan lime inn den teksten, og så kan du prompte litt forskjellige musikkstiler, litt følelser på musikken, BPM, beats per minute, så du vet litt hvor raskt musikken går. Så veldig sånn enkelt egentlig, og så lime inn det. Prosessen derifra er også lage mange versjoner av den.
den lager veldig mye dårlige ting, så det litt sånn, litt jukebox eller happy accidents. Du må på en måte lage veldig mange versjoner, og så finne dem som fungerer. Og da genererer du på en måte første del av musikken, og så kan du begynne å prompte videre for å lage en full sang da. Så man må på en måte regne med å lage veldig mange prompter før du har en fungerende sang, og så kommer det veldig mye rart innimellom. Vokal fungerer av og til ikke. Så det derfor litt sånn, man må prøve ganske mye. Det egentlig prosessen for å lage en sang, og så har jeg i tillegg tatt det inn i Fruity Loop, som en sånn lydredigeringsprogram, og fiksa litt på det i tillegg da. Jeg kjenner jo ikke den programvaren, Magnus, så jeg lurer på hvordan er det så intelligent system at du, når du finner den happy accidenten som du sier da, kan du videre prompte jeg vil ha den vokalen på denne versjonen og så videre? Nei, ikke enda. Det det som kommer til å komme nå utover året her. Tror, som du sier, 2024 blir et veldig stort år på musikkproduksjon med AI da. Sånn her nå så det veldig satt når du først har laget den. Hvis du prøver å prompte på nytt igjen, så blir den helt annerledes. Innenfor det rammene som du satt, men likevel veldig annerledes. Så det går ikke an bare i dag å endre vokal, eller endre pitch, eller legge inn. Her ting som kommer til å komme i løpet av året. Det litt for enkelt enda. Så, men jeg tror veldig mye sånn her kontroll etter hvert, så du kan både prompte deler. Jeg kan gjøre det på den Facebook-musikken, så kan du gå inn og så dele opp sangen i mange deler, og så lage prompts på forskjellige, litt enkelt enda, som... Så det er en happy accident, hele sangen blir generert samtidig, og det er det. Men så du prøver ikke å klippe mellom forskjellige takes, altså, for da får du forskjellige beat og stemme og sånt nå? Ja, altså, først du lager den første minuttet av sangen, og så må du prompte nytt for å få laget et minutt til, da. Så de fleste sangene jo over 3 minutter, så du må lage hvertfall 3 deler. Så du prompter hver av dem, og så det litt utfordring å få dem til å passe sammen. De lages og de skal passe sammen, men det på en måte en ny runde med happy accidents, på en måte å sette oss og prøve forskjellige ting, og da kan du reprompte alt, så du kan på en måte endre retningen på sangen, så du kan gå fra en elektronisk og rett inn i en popsang eller en metalsang, for eksempel, uten at det gir mening, da. Men, ja. Så for å oppsummere så langt, du bruker da typ ChatGPT eller ringende språkmodeller til å lage teksten, men du sier hva som er chorus og hva som er hovedtekst og så videre. Og så var det Suno. Stemmer. Som du bruker. Vi kan legge i bioen lenke til disse forskjellige verktøyene til denne episoden. Og så brukte du et lydredigeringsprogram etterpå til å sette dette sammen. Ja, så du får også en ferdig MP3 eller WAV-fil ut ifra Suno hvis du ønsker det. Så det mer for nytt for å mastre ting litt sammen og så få ting til å høres litt bedre ut, så det lurt også å ta en runde på det da. Men du trenger ikke å gjøre det der du får ferdig sang ut ifra Suno også. Ja. Men du stoppet ikke der, for når du først hadde lagd musikken, så valgte du også å lage musikkvideo. Og jeg ser jo at du har leka på de to sangene jeg har sett, Magnus, for det er jo ganske forskjellig de sjangerne på de musikkvideoene du har lagt ut. Så fortell litt videre om prosessen med å lage video. Ja, jeg er jo videomann, så jeg kommer jo samtidig som jeg jobber på NTNU, så jeg har også et firma som heter Ready Media, hvor vi produserer veldig mye til TV og flere ting. Så jeg har jo jobbet med video også på produksjonssiden i veldig mange år. Så det er et naturlig steg, så har jeg gjort på å teste alle sånne tjenester for å generere video med AI det siste året, egentlig. Så litt mer kjente Runway Gen 2, som kanskje noen som har leket litt med deg kjenner til, var det første jeg begynte med. Og så nå for en god måned siden så kom det en ny tjeneste som har vært i alfa tidligere, men som fikk tilgjengelig, som heter Pika.art, eller Pika da. Så den siste versjonen av den tok det enda et steg, og så det ble enda bedre. Så at, og den har også vært i en gratis test nå, så derfor når du ser på videoen, så vil du også se logoen til Pika nede i hjørnet, så at jeg har brukt den gratis versjonen for å teste. Den tjenesten ble betaltjeneste nå i går, og det kom også noen nye oppdateringer, så at, her er ting som er utvikling hele veien.
grunnen til at jeg har brukt pika denne runden her, at de hadde bedre oppskalering. Du får til å lage bedre klipp da, enn det du får til med de andre tjenestene akkurat denne uka her. Men de kjemper tjenestene nesten hver uke og månedlig, så kommer det oppdatering. Altså, det nye som er bedre hver uke. Prosessen der er veldig lik. Bortsett, da starter jeg i Midjourney og lager et bilde der. Jeg kan også starte i GPT og lage et mer avansert prompt hvis ikke jeg klarer å få bildet sånn som jeg vil i Midjourney. Men Midjourney da genererer jo også tekst, eller bilde fra tekst. Så kan jeg importere det bildet inn i den pika AI-en igjen, og så bygger du et prompt på det, så du kan både lage et bilde av en bil, og så kan du prompte at den bilen skal bevege på seg eller kjøre. Og så er det igjen litt sånn happy accidents, at du må både generere ganske mange. Det er det som går igjen i alle AI-tjenestene per dag. Det kommer til å bli annerledes om en par år, men per dag så må du lage ganske mange, også for å finne den følelsen du vil. Da i pika, så har du muligheten til å redigere om videoen skal zoome inn, eller om den skal litt sånn bevegelser på hvordan den skal lage det. Og da er det fint å tenke litt abstrakte ting, så derfor jeg har valgt metal først også. Det er litt sånn obskur og litt sånn distorta ting i utgangspunktet. Så da er det enklere å bruke de modellene her. Hvis du skal lage en ren popsang, så vil det ha sett veldig cheese ut ennå, for du får ikke også lage det så perfekt som en måte til det da. Så metal var på en måte det perfekte. Det er litt sånn, litt groggy og litt sånn type musikk, som både funket for å lage musikken, men også for å lage videoen. Når du har fått laget klippene, så må du jo sette dem sammen. Nå holder vi på NTNU samtidig å teste V-video, som vi kjører i online redigering. Så litt for å blande prosjektene her, så har jeg alt satt sammen i det systemet til meg i jula. Veldig fort og enkelt å ta klippene fra pika og laste opp i V-video, sette sammen og så få det ut der. Så vi prøver på en måte alltid å blande verktøyene for å lage de riktige løsningene. Og V-video, det er et relativt standard enkelt videoredigeringsprogram, ikke sant? Bare at det er i skya i stedet for på desktopen din. Jeg har også jobbet en del med Runway, og det vi kan si om den tjenesten, som jeg trodde lenge frem til du introduserer Pika til meg, at det var den beste tjenesten. Men den er jo for det første veldig dyr. Du får ikke lov til å generere mer enn et minutt eller to eller tre på, tror jeg betaler, mye betaler jeg, $60 måneden eller noe sånt nå, for tjenesten. Og det lengste jeg har klart å lage er et klipp på 14 sekunder. Og jeg oppdaget også tidlig, sånn som deg, er å prøve å skrive en prompt for å få et bilde. Det var nesten bare å glemme. Så for å få det du vil, så må du på en måte modellere ved å lage bildet i Midjourney eller en annen bildetjeneste, og så laste det opp i Runway eller Pika da. Og så be dem ta utgangspunkt i dette bildet, og gjør sånn og sånn. Gå fremover, gå bakover, kjør av gårde, eller sånne ting. Prøvde du noe på leppesynk på noe av det som jeg synes var litt gøy i Runway? Det er at jeg da spilte inn en video av meg selv, og så gjorde jeg meg om til tegneseriefigur, og da fikk jeg i hvert fall av og til leppesynken til å fungere da. I tegnefilmen på en del av disse add-onene, langt fra alle. Ja, det er en liten utfordring. Jeg har ikke gjort det nå, det var litt det, på metal-videoen, og så har de på seg maska. Litt av den grunnen, så at det ikke skal for å maske det bort, rett og slett. Sånn at det andre prosjektet holdt med på siden, og så finnes det masse AI-tjenester av hvordan du kan på en måte ta et ansikt, og så kan du spille opp lyrics, eller du kan spille opp musikk, og så får du bare lipsynk på det da, så vi bare ser på litt sånne ting, men det er sånn som ser litt cheesy ut, litt inn i den deepfake-verdenen igjen, der på en måte folk kan ta ansiktet til andre, og så få dem til å si hva som helst da. Vi tester jo også mye med sånn AI-avatarer og sånt, mer på NTNU-siden igjen, der vi prøver også å lage undervisningsvideoer, som er bare basert på en tekstinput, og så, ja. Det er jo litt sånn, litt for cheesy til å bruke seg inn da. Jeg synes jo, jeg bruker jo masse når jeg holder foredrag, så bruker jeg Hygiene, eller Synthesia. Og på Hygiene så kan jeg jo på 5 minutter typ lage en Talking Head-video med utgangspunkt av meg selv. Og da bruker jeg for eksempel et eksempel på meg selv med Manchester United-trøye som sier noe pent
om et annet rødt fotballlag fra England, noe som jeg aldri vil gjøre I virkeligheten, men avataren min gjør det da. Hvordan tror du veien videre nå? For det, vi må vel si at dette relativt vanskelig, og det som du sier, tombola I forhold til om vi treffer eller ikke. Så dette vel ikke teknologi som klare for værmalsen ennå? Nei, akkurat det med den musikkgenereringen med Suno, det, sånn, bare sånn for å gjøre det tilgjengelig, også, så ligger akkurat den tilgjengeliggjort I Microsoft Copilot, som sikkert veldig mange vil møte på I året som kommer også, på mange institusjoner. Så at den gjort veldig tilgjengelig der, så du kan på en måte allerede lage en sang hvis du har tilgang til Copilot. Så jeg tror på en måte at det tilgjengeligheten for å lage veldig enkle ting kommer til å bli veldig stor. Og så blir det mer så kompliserte løsninger på baksiden der du kan styre hele sangen bortover. Så at veldig mange kan lage veldig bra musikk I løpet av året her, selv om det en del sånne ting å sette seg inn I. Så det noe som de aller fleste kan gjøre på en kveld hvis de setter av det da. Så. Men hva tror du veien videre? Jeg tror jo bare at video kommer til å eksplodere I 2024, men jeg vet lite om hvem som blir aktøren som stikker av med kaka som på en måte gjør det så enkelt at alle kan bruke det. Har du noen spådamer og sånn scene? Jeg følger med mye på konkurrenter til V-video også som gjør her mye I selve editoren I nettsiden da. Det har også kommet en del tjenester som der du kan på en måte bare lage en tekst som beskriver en hel video og så henter den I en klipp. Per I dag så bruker jeg mye stokkvideo. Etter hvert når videoene her blir såpass gode, så vil på en måte AI-video sannsynligvis erstatte veldig mye av stokkvideo, for du kan på en måte spesifisere veldig klippene du vil ha. Ting har blitt så mye bedre bare det siste halvåret. For et halvår siden så nesten utenkelig å bruke dette noe fornuftig. Nå så begynner det også litt sånn på thresholden der det begynner å bli brukende. Det fortsatt masse creepy fingers og sånn masse... genererer nesten alltid mer enn 5 fingre på handa enda, og det gjør mye rart, men ansiktet og når folk står I ro og bevegelige ting begynner å bli bra, dette tror jeg ting som blir fikset I løpet av året, så vil det bli, dette funksjoner som vil bli tilgjengelig I de videoverktøyene som vi bruker til det daglige. Da. Så vi har også god dialog med Panopto, som veldig mange I sektoren bruker. Det betyr også å få sånn her funksjonalitet inn I den plattformen, og vi har jo pitchet inn allerede, og de ser på sånt her. Jeg tror nok det tar en stund før det kommer der ennå, men det ting som alle de store systemene også ser på, så jeg tror det vil bli veldig tilgjengelig, om ikke året, I hvert fall årene som kommer da. Så skal vi gå over litt til jussen I dette her, for jeg vet at du veldig nøye med å merke både sangene dine på Spotify og sangene dine på YouTube at det AI-generert for det en stor diskusjon om opphavsrettshaverne altså det datamaterialet som brukt til å trene opp modellene skal ha noe godtgjørelse så her diskuteres det jo om det opphavsrettsmannen som har lagd treningsmaterialet den som har skrevet prompten eller selve dataprogrammet som har opphavsretten. Dette jo ganske minefelt akkurat nå. Kan du ikke fortelle litt mer om dine betraktninger, Magnus? Ja, det litt den ville vesten akkurat nå. Jeg ser på det som kanskje høres litt entusiastisk ut for dere nå, så ser jeg også de mørke siden med det. At det kan veldig fort, hele musikkmarkedet kan jo bli vannet ut av AI-generert musikk, som jeg synes veldig kjedelig egentlig. Mye av det som går på radioen I dag kan genereres hvis noen bruker mye tid på det så om det kommer den første AI-hitten allerede I 2024 på radioen eller om det går neste år, det vet jeg ikke men det skal nok en del rettsaker til etter hvert her også at det på Suno så står det veldig klart på nettsiden at den som, så lenge du betaler for tjenesten de har også en gratis tjeneste så lenge du betaler for den på den gang som de bruker, så det du som eier av den men det skriver jo også om Midjourney og det litt sånn, også masse diskusjon der inne og hva det trenet på diskusjonen har ikke kommet så mye på Suno og AI-musikk enda for det såpass nytt mye av de diskusjonene her vil komme jeg har ikke satt meg noe mer inn I akkurat regelverket og sånt enn at følge de reglene som står på de tjenestene jeg bruker og
må stole på dem litt per i dag. Men ja, jeg veldig, synes det veldig viktig å merke, så at alle som fullstendig klar over at det AI-generert musikk enda. Det har vært veldig enkelt å bare bruke og gått og generert og lagt ut på Spotify og begynt å se med hvilket som helst artistnavn. Men i hvert fall jeg synes, som mer leker med teknikken enn en musikkprodusent, så synes jeg det veldig viktig å merke det da. På det stadiet vi i dag, og så tror jeg det blir mye rettsaker på det etter hvert her. Google har vel også laget et musikkgenereringsprogram, tror jeg, hvis jeg hørte ryktene riktig, men de har valgt å ikke introdusere det offentlig ennå, i redsel for rettssaken fra opphavsrettshaverne som har gjort at algoritmen har blitt trenet, da. Men dette jeg ikke helt sikker på, men jeg mente jeg har hørt det i en eller annen sammenheng. Men nå skal vi dyrke artisten litt, Magnus, for de som vil ut og se deg, hvor finner du musikken din, og hva heter du som artist? Det litt tilbake til det jeg nevnte her med merking, så veldig kjedelig navn. Du finner det ved å søke på AI Music by Ready Media. Ready Media er jo det firmaet. Så SoundCloud ligger de første sangene, og så det tre sanger som lagt ut på Spotify, Tidal og alle de store tjenestene. Der bruker jeg en tjeneste som heter DistroKid, som på en måte en sånn tjeneste der du kan veldig enkelt laste opp sangen din og få publisert den ut på alle de tjenestene. Så der det jo også gått gjennom en sånn copyright-sjekk og alt sånt, og det får ikke noen strikes på det, det ikke noe som gjenkjent der. Men alt det ligger ut på alle tjenestene som søker på AI Music på Ready Media. Så får vi se om vi finner på noe mer spennende etter hvert når ting begynner å bli litt mer oversiktlig. Og det gir oss, så jeg tenkte til slutt her at vi skulle gi et eksempel på dette. Men da møter vi jo problemet med opphavsrett. For hvis vi hadde lagt ut denne episoden opp på YouTube, med et klipp fra din musikkvideo, så ville vi blitt flagget og avpublisert overhengende sannsynlig, fordi at din musikk nå registrert som publisert. Det stemmer det. Så ja, nå har jeg endelig fått linket YouTube-kontoen min og min Instagram og sånt mot den DistroKid, sånn at jeg selv, første gangen jeg lastet opp musikkvideo på den første sangen jeg laget, så fikk jeg copyright strikes på YouTube fordi at den registrert som en releaset track. Sånn at det sånne ting å tenke på når man skal legge det ut, så må man på en måte verifisere at man artisten som har rettighetene til musikken sin. Da. Ja. Så når vi skal til slutt ta en liten titt på hva du har gjort, Magnus, så må vi ta noe du ikke har publisert ennå. Og har du noen tanker om hva det vi skal titte på nå? Laget i går kveld en liten sånn elektronisk bit med basert på retrowave som litt populært nå. Det litt 80-tallet, jeg kommer litt tilbake igjen, og vi har 80-tallsvibba i den mer moderne elektroniske sjangeren. Så jeg skal ta og gjøre ferdig den og sende den over til deg ganske kjapt der. Og da kommer det helt på slutten av denne podcast-episoden. Har du noen tanker, noen spådommer, noen tips til disse som synes dette hørtes veldig spennende ut, Magnus? Hvor starter man når man helt newbie? Vil jeg bare starte rett i Suno, egentlig. Det veldig sånn enkelt, oversiktlig grensesnitt. Så du får også til å lage en del sanger på gratis der. Du må registrere deg med Google-konto, og så får du tilgang til det. Og så synes det greit, så kan du begynne å bare lage der. Du kan også gjøre det på en sånn superenkel måte, bare med å skrive inn om du vil ha hvilken musikk du vil ha, og så lage inn eksempler, og så etter hvert, så kan du, hvis du vant til å bruke GPT, så kan man bruke den til å lage litt mer avanserte lyrics og sånt da. Den veldig tilgjengelig kjennes da, veldig gjort enkelt allerede også, så det, ja, alle kan lage en liten sang. Tusen takk for at du var med oss, Magnus, og her kommer artisten Magnus Lian med sitt nyeste produkt. Shadows keep in the city of neon dreams.
finding places we've